Kjære ordfører, kjære hedersgjester, kjære medbrødre i prestegjerningen. Jeg hilser særlig de geistlige fra Den norske kirke som er til stede. Kjære Sankt Olav menighet. Jeg må tilstå at jeg aldri har lest sjelemessen for en person som har vært død i 400 år noen gang tidligere. Jeg tør legge til at jeg vil bli overrasket om jeg får en lignende forespørsel igjen. Men det gjør ikke vårt anliggende i dag irrelevant. Den katolske kirke i Norge har lite å feire fra 1500- og 1600-tallet. Lauritz Nilsson, eller Pater Norvegius, bedre kjent som Klosterlasse, eller blant sine ordensbrødre, Sjelefiskeren, er verd en fest, et gatenavn, et seminar. Det er verd å minnes ham for lærdom, iver og mot, selv om hans prosjekt, motreformasjon i Norge, Danmark og Sverige, feilet. Det var imidlertid litt av et prosjekt som dere skal presentere, henholdsvis presenteres for i morgen, og prosjektet lykkedes nesten. Hvorfor, og det er et naturlig spørsmål å stille, brukte Klosterlasse sitt liv og sin store begavelse på noe så dristig? Hvorfor aksepterte han ikke at reformasjonen var gjennomført og ville bli beskyttet av de skandinaviske konger med alle de midler de hadde til rådighet? Og når han ikke kunne slå seg til ro med tingenes tilstand, hvorfor nøyde han seg ikke med å være jesuitt et sted hvor ordenen kunne arbeide i fred? Hvorfor måtte han risikere eget og andres liv og velferd for noe som virket så urealistisk å oppnå? Alle disse spørsmålene er anakronistiske. De er ganske enkelt stilt i feil århundre. Vi kan gå tilbake til Klosterlasses egen tid, og til en konfrontasjon mellom ham og svenskekongen Gustav II. Adolf i 1621, og høre hva de tenkte og trodde. Den 82 år gamle Pater Norvegius er fange hos svenskekongen. Kongen kaller Klosterlasse din helvetes gubbe, og spør: vil du aldri åpne øynene for sannheten, din muldvarp, eller er du uvitende om den evige ild som venter deg når du om ikke lenge forlater dette liv, så fremt du ikke slutter deg til den sanne religion, det vil si den som er innført ved reformasjonen? Klosterlasse svarer kongen med samme mynt: med sikkerhet vet jeg at lutheranerne vil bli dømt til den evige pine. Men fra den er det min faste overbevisning at den katolske tro, som jeg bekjenner meg til, vil frelse meg. Det brennende engasjement i reformasjon og motreformasjon hadde med sjelenes frelse å gjøre. Andre faktorer spilte også med, men jeg tror vi kan si at det var hovedanliggende. Katolske ortodokse teologer hevdet fra det tredje århundre, anført av Kyprian av Kartago, extra ecclesiam nulla salus, det vil si utenfor kirken ingen frelse. Det betimelige spørsmål er da: av hvem består kirken? Om vi stiller spørsmålet fra et katolsk ståsted,
Betyr det alle praktiserende katolikker? Alle som har vært i skriftet de siste 2-3 ukene? Betyr det alle døpte? Eller betyr det til og med alle mennesker av god vilje? I reformasjonsårhundret var tolkningen konfesjonell, og som ble det nesten til vår egen levetid. Man måtte ikke bare tilhøre, men slutte opp om den ene sanne kirke, om den var katolsk, luthersk, reformert, anglikansk. Derfor var ingen anstrengelse for stor, og intet maktmiddel for voldsomt, for å oppnå at så mange som mulig skulle tilhøre den sanne kirke. Alternativet var at de ville gå fortapt, for å si det litt forenklet. Kongen hadde et særskilt ansvar. Han var Herrens salvede. Han var innsatt for å lede sitt folk på den rette vei, og skulle en gang avlegge regnskap for sine undersåtter overfor Gud. Disse måtte følgelig dele hans tro. I reformasjonsårhundret ble dette sågar formulert som et prinsipp, «Cuius regio, eius religio». Den hvis land det er, hans religion, underforstått, er det, som gjelder. I Tyskland flyttet derfor katolikker fra protestantiske til katolske fyrstedømmer, og omvendt. I Norge hadde ikke katolikkene noe valg. Det var intet land å flytte til. Enten måtte de gi opp sin tro, eller gjøre opprør mot kongen, som for eksempel en del lojale katolikker nettopp i Tønsberg-området gjorde. Mange katolikker og radikale protestanter valgte til sammenligning å forlate England for å grunnlegge bosetninger i Amerika. Alternativet ville ha vært å bøye seg for monarkens konformitetskrav eller risikere liv og eiendom. Klosterlasse brukte alle de midler han rådet over for å vinne Skandinavia tilbake for den katolske tro. Det var et høyt spill. Han brøt loven. Han førte kongen og hans embedsmenn bak lyset. Men hans begrunnelse var sjelenes frelse, og det er et alvorlig anliggende. Kongen på sin side slo brutalt ned på all katolsk aktivitet, og forbød etter hvert også katolikker å ha opphold i landet. Verken kongen eller klosterlasse hadde begreper om tros- og ytringsfrihet. Disse er våre hårdt tilkjempede verdier. Vi ber for pater Norvegus' sjel i denne messen, og vi kan legge til en takk for at vi nå fritt kan leve vår tro, om vi er katolikker, lutheraner eller tilhører en annen kirke, eller et samfunn som ikke er kristent. Vi får benytte denne anledningen til å lyse fred over den urolige sjelefiskers minne. Vi får være takknemlige for at han holdt motet oppe hos en del norske katolikker, og at hans eksempel sier oss at intet offer er for stort for Guds rikes skyld. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.